Ja, da skal jeg ta og forklare dere en modell som mange ganger kan være litt vanskelig å forstå. Så jeg skal prøve å hjelpe deg litt med den. Uri Bronfenbrenner er opphavet til den, og det kalles for en sosioøkologisk modell. Her er det en person i midten. Det kan være en unge, det kan være du, det kan være meg. Og ungen har som regel en mor og en far, og som har veldig stor betydning for oppveksten til ungen. Han har også søsken, store søsken, små søsken, og de her de påvirker hverandre begge veier. Personen her i møtet, han påvirker familien og familielivet, og reglene som gjelder i familien, og han blir også påvirket av de som foreldre og søskene, den kontakten som de har seg imellom. I tillegg så kan en gå i barnehage, eller en kan gå i skole. Kan ha lærere eller ansatte i barnehagen som har stor betydning for den, og han påvirker også livet i klassen og i barnehagen. Samme gjelder klassekamerater og klassevenninner, enten i barnehage eller skole. Dette nivået vi kaller en Uri Bronfenbrenner for mikronivået. Mikronivået. Så skal vi ta og se litt på det han kaller for mesonivået. Jeg kan gi tillegg da til det som jeg sa om barnehage, skole og familie. Det kan også være naboer som har betydning for individet her. Og nå skal vi se at vi kommer bort til mesonivået, så handler det om den kontakten som for eksempel familien har med idrettslaget, eller fotballaget. Kanskje er noen i familien trener, eller hjelpetrener, støtter opp under laget. I hvert fall så stiller kanskje foreldre opp når det er kamper eller konkurranser. I motsatt fall, hvis heimen ikke støtter opp under de aktiviteter som ungen er med på, så er det lett at han kan ramle av og fort slutte med de aktiviteterne. Viktig å støtte opp under. Ungen har liten innvirkning på det der, men det er relasjonene som foregår mellom familien og idrettslaget. Eller det kan være kontakten mellom naboer. Kanskje blir naboene enige om at ungene skal bruke hjelm når de er ute og sykler, eller står på snowboard. Eller at de bruker redningsvest når de skal ned med sjøen. Eller så er det kontakten som heimen også har med skole og barnehage. Den er også veldig viktig for personen i dette her. Den personen har liten innvirkning på den kontakten, men det er veldig viktig for den oppdragelsen og sosialiseringen som foregår. Da skal vi bevege oss borti det han kaller for exonivået. Exonivået, det handler litt om det nærmiljøet som vi bor til. Det kan ha med media som er i området, det virker inn på oss. Er det her en kystkommune? Det har betydning for oppveksten vår. Er det en jordbrukskommune? Det har også betydning på hvordan oppveksten din er, og den sosialiseringen som skjer. Er det kanskje også en fjellkommune?
det jo har betydning for oppveksten vår. Hvordan vi sosialiseres inn i samfunnet vårt? Eller er det rett og slett en by? Er det en stor by, eller kanskje en liten by? Alt det der har innvirkning på hvordan vi utvikler oss, og hvordan vi sosialiseres inn i samfunnet. Så skal vi fortsette med det siste nivået som Uri Brunnsforbundet snakker om, og det er makronivået. Altså nå har vi både mikro, meso, exo og makronivået. Og makronivået, det handler om storsamfunnet som er rundt oss, som vi har veldig litt innvirkning på, for eksempel Stortinget, eller det kan være utenrikspolitikk. Vi kan bli påvirket av, og oppveksten vår kan bli påvirket av presidenten i USA. Vi kan bli påvirket av religion og vi kan bli påvirket av innvandring som foregår. Det her kan påvirke oss som individer. Vi har liten innvirkning på det hvis vi ikke da engasjerer oss selv, for eksempel i politikk og sånne ting. Så det her er altså et slags bilde over Uri Brunnsforbundet sin modell, som viser at vi utvikler oss i samspill med omgivelsene rundt oss, spesielt nærområdet, altså i familie, vennekrets, skole, barnehage, nabolag, idrettslag og så videre. Men vi blir også påvirket, og der har vi gjensidig påvirking. Så blir vi i exonivået, der blir vi påvirket av hvilket samfunn vi bor i. Der har vi kanskje liten innvirkning hvis vi ikke engasjerer oss i idrettslag og melder oss inn i medlemmer og er med i styret, slik at vi kan være med å påvirke samfunnsutviklingen i lokalsamfunnet. Og så blir vi også påvirket av storsamfunnet rundt oss, Stortinget, ting som blir bestemt der, og det som foregår ellers ut i verden. Ja, takk for at du følte meg. Håper at du ble litt mer klokere i forhold til en Uri Brunnsforbundets modell.